Altså, Kåre er utdannet ingeniør og ikke sagfører. Han skal nå være sagfører på dette nummeret. Det er en av fullsesangene. Har du plass her? Du må sage med kjeiva da. Nå, pass på at du ikke flytter den fremover da, for at dette er ned. Hva skal legge sagen på der? Må han være rett med. Ikke sage om minken, kanskje. Og så har vi denne her, da. Ja, dette er en av de aller første vi øvde på noensinne. Denne her har gutta i Fleetwood Mac spilt på. Mamma Don Lau het den, og vi kan selvfølgelig mamma vi ikke har med en gang. Det var vernehandsker det. Det var vernehandsker det. Det er jo snakk om HMS. Helse, miljø og sikkerhet. Treffer ukjente kvinner er det godt å ha. Klar, Fredrik? Fram ifra. Det låter jo grusomt, men da. Så fint og så fint! Ok. Nei, ja, det er nok. Det er bare stemme. Mamma vil ikke ha noe sånt. Hva er det? Men du, det er ikke fjellesolo først. Ja, men jeg var jo godt i gang, jeg. Det er fjellesolo først. Ja, det er fjellesolo. Okay.
nå så hadde jeg sagt om helt vanlig. Vi skal gi oss et kast. Vi skal svia en instrumental som vi hadde mye glede av å spille. Også en gammel bluegrass-klassiker som heter Dear Old Dixie, som vi da spilte hjel på toget fra Oslo til Åndalsnes. Vi skulle på jazzfestivalen i Molde. Og derfor ble den jo hetende Ragnarbanen, for vi fortsetter å øve på mellom Dombås og Åndalsnes. Så sto vi og øvde med Steinar, som spilte Steinar Ropstad, sto i den lille kupéen og spilte Harikveld og drev med sitt. Som alt. Ikke du helt klar igjen da? Nei, jeg er ikke klar. Det blir spennende. Det blir spennende. Nå ble det spennende. Skal vi ikke ta så jævlig fort? Ta sagt.